Nullstill. Ja, jeg vet det. Jeg joiner deg igjen. Nei, du må sende meg en invite. Fordi at du er offline. Eller jeg kan invitere deg til et party. Så må du bare trykke. Så er at linjen din er inkludert. Linjen din er egentlig inkludert. Takk. Så skal jeg bare en kjapp tur på do, og så joiner jeg der når ditt game er ferdig. Søsteren min er oppe og spiller MMO, ikke sant? Åh, hva da? Blade & Soul? Nei, ikke da. Har du hørt om det? Ja, jeg har spilt det. Har du spilt det? Kult. Jeg har prøvd det. Ja, det er kult. Og... Hun prøvde å si et eller annet til oss. Du må skrive det i chatten hvis du skal... Si noe, Sara. Lame, da. Åh, shit. Chat only, apply. Sånn. Ok. Kan det være at det er plass i ditt... Nei, jeg kan ikke join deg, for du er ikke online. Teknisk sett så er du ikke online. Ja, men lever etter den matchen her, ok? Ja, det er greit. Da kjører jeg... Ja, det er jo litt obvious, egentlig. At det står. Kan jeg faktisk bare slutte å være online? Nei, offline, for så vidt. Bare med i stream. Min har kommet inn hos streamen. Oi. Ja, det vil jeg ikke ha noe av. Altså, det at jeg hører min... Nei, men jeg tenkte på det når vi startet. Ok, greit. Bare sånn. Ja, jeg er fullt klar over det. Altså, jeg bare sånn, ja, pros and cons. Ja, ja. Eller... Shamanit. Ja, Shamanas. Shamanas. Skal streame av deg i stedet for, vet du. 10 player killstreak, Jesus Christ. Wow, sær? Holy shit. Med Widowmaker, liksom. Åh, shit, du er jo kung, da. Faen. Så kom han bak meg, og så hadde jeg lite liv. Åh, jeg glemte at jeg ikke hadde mye liv. Åh, nei, jeg er faktisk Roadhog. Du kan bruke den til høyre, ved venstre-knappen din også. Ja, jeg gjorde det. Ja, sånn da. Ja, de kommer å vinne nå, altså. Åh, shit. Det var ikke så smart. Det var en super. Det var en super. De kan forlate og kaste fra seg greia si. Lettvis. Ja, du trakk den til deg! Ja, sånn kan det gå. Det er jo play of the game da, åpenbart. Easy peasy, liksom. Kanskje? Ja, det er jo gøy. Nei! Shake Joker, da. Det var jævlig fresh.
Oi, tre? Ja. Nice. Jeg kan... Nei. På start. Så bare leave game. Invite. Eller du kan joine meg, tror jeg. Ja, vent. Ja, det kan jeg, men... Bare gjør sånn. Spill av den. Herregud, er det så... Der, ja. Jeg er fortsatt ikke online, liksom. Jo, det står å vise at jeg er online. Du kommer sikkert online snart. Input lag. Input lag. Input lag. Input lag. Jeg synes det er den eneste jeg... Ja, ass, det er alltid en av personen jeg kjenner, som... Jeg er Aspeladden. Som det er enten deg. Det er 2-3, ser du det? Eller Bendik, eller Sara. Og alle tre kan ikke se på på en gang. Så da må det jo være to engelske som plutselig har hoppet inn og har vært sånn what is this stream? Og så er de sånn oh, it's in another language. Og så går de. Unless we talk in mystery, English, which we won't, mystery, because we're smart. Mystery Heroes, eller Quickplay? Quickplay. Quickplay? Mystery Heroes er gay som... Det er sånn tavern brawl på Hearthstone, så er det gøy sånn et par ganger. Og så blir det skikkelig repetitivt, så er det sånn, nå er det bare så bra med. Hvis det er noen mystery brawl greier, så er det kanskje den rullerer på den da. Ja, ja. Det vil jeg tro. Så kan det være sånn at... Det kan være sånn at du må være én. Det har vært sykt kult, alle må være den samme. Sånn, se for alle går rundt og sniper. Ja, det har du hatt på League og sånt. Hvis du kjøper sånn Legacy Edition av det spillet her, så får du en sånn Hearthstone cardback. Woohoo! Du får andre ting da, du får Heroes of the Storm, du får Tracer i Heroes of the Storm, som er spillbar karakter. Og så får du får en pet i World of Warcraft. Det er ikke vært dritt. Og så får du, du får en eller annen greie i Diablo 3, tror jeg, eller kjære StarCraft. Shit, jeg får skikkelig vondt i halsen av meg. Yeah. Åja, oh, shit! Se her, ja. The chat is blowing up. Sara Adamsson og Maki. Det er Sara Adamsson. Si hei til Morten. Det er kjempeklent. Neida. Neida, han kos da. Tror du? Jeg var jævla god med Widowmaker da. 10 killstreak. Ok, nå må dere to i chatten bestemme hvilken karakter jeg skal være. Det er lame, da. Kom igjen, da. Gi meg shoutout, Morten Bakke. Gi meg shoutout. Morten, vet du hva? Du kan få en... Mitt navn! Få en... Er en shoutbutt. Hva? Faen, find en game while skirmishing, altså... Ok, jeg blir Widowmaker, da. Jeg mistet en seer. Hallo. Også på Twitteren din, da. Ja, det skal jeg gjøre. Streamer litt Overwatch Beta Fund with my boyo. Post på Destiny, bare skriver. Streamer vi fucking so Overwatch. Ja, nå... Kom og se et ekte spill. Kom og se et ekte spill. Nei, ikke gjør det. Siden jeg har ikke lyst til at noen av de tryhard wannabe... Så kom inn i chatten og bare... Dunge! Og bare sånn, dere er så dårlige, og dette er så lame, da faen. Lær dere å spille og være litt mer profesjonelle, da. Så er det vel at jeg skal share det på Face? Nei. Det skal jeg ikke gjøre. Nei, da lyver jeg. Iver has left the party. Jeg skal poste på Twitter. Det er det Twitter er til, gutta. Poste hei, jeg streamer nå. Ja, på Facebook liksom. Jeg kjenner noen som gjør det da. Ja, det vet man jo alltid. Liv i... Belgien da. Kom igjen. Før du blir kicka. One shot. One kill. Har du Twitter, Iver? Nei, ikke noe lenger. Oh. I've deleted it.
I foresee great things for you. HTTP www.twitch.tv. Det skjer ikke noe uansett, vi må vente. Ja. Slash masterlinks 64. Og så er det hashtag Overwatch. Beta. Hashtag Twitch. Hashtag Boya. Ja, ja, fordi jeg er Boya. Ja. Hashtag norsk stream. Altså, man skal ikke undervurdere viktigheten av en god hashtag. Sånn, uansett hvor det er en, om det er... Ja, nei, altså, jeg tok en... Oh, wow! Hashtag. Jeg tok en hashtag på et av bildene mine, og så plutselig fikk jeg sånn 40 følgere av sånne nakne fake-profiler. Åh, åh. Ekkelt. Jeg har ikke fått 40 av de, men jeg har fått et par stykker. Sånn, åh, nei. Åh, nei! Så er det sånn, hvem er dette? Åh, oh, nei. Åh, nei. Framfor. Nei. Ja, ah, det var jo kjempefint. Now you have my attention. Beste chatmeldingen så langt er ikke fortelle til Helene. Sliter du, Iver? Ja. Jævla turret, liksom. Skytt liksom forbi. Hvor er det? Nå har jeg fått på streamen, og jeg delte på... Ja, nå skal jeg spille. Jeg er glad som du har dårlig internett, liksom. Det er bare Bendix som har det. Dårlig internett, joke. That's a funny joke. No one can hide from my sight. I have big ones for you. Er det nok en? Nei da. Nei. Kan du komme ut så jeg kan? Der da. Da turret meg på. Det er bra. Jeg har skikkelig god utsikt akkurat her nå, ass. Du kan jo prøve å sette opp en turret, da, idiot. Se hva som skjer, liksom. Det er jævlig mange rommet der nede, ass. Og vår turret, det. Men han så rett overfor her. Gå inn der. De har så syk lite liv, liksom. Jeg får håndgutt. Shit. Vi kan det sist. Baby, I can tell you a kiss from a roof. Hva er det? I'm on fire. Fuck, killstreak. Ikke far. Fuck, jeg er bare best. Jeg har fortsatt bare 42 liv. Jeg trenger litt mer. Jeg trenger også mer. Sara sier at du høres ut som Iver igjen. Ja, men... Fuck, nei! Hører ut som Iver? Nei. Jeg fortalte deg at jeg fant at det var et bilde i huset ditt som... Hadde en 7-player killstreak, liksom. Så var det her og skjer? Var det dette for noe bullshit? Oh, shit! Oi, det var noe rart med det. Ja, det er ikke så vanskelig å unngå når du først... Åh, what? Det var jo hit, da! Hit!
Now you have my attention. Det får jo hit. Armor, come get it. God's potential. What? Beveger seg for mye. Hva slags bullshit er det da? Kom igjen, Hanso. Kom igjen. Hvor er du etter meg liksom? Get out here. Fader, ass. Ja, der da. Nei, vi har den her, ass. Oh yes. Jeg gjør det faktisk skikkelig bra nå, ass. Men da. Kom igjen. Hæ? Åh, jævla Hanso. Og nå er det en fyr her oppe som driver turreter og ødelegger viewet mitt. Han kommer til å attract attention opp til meg. Hvor er han den? Han der er Hanson. Åh, det var så close. Ja, vi er en heldig pisseklasse. Shit, jeg falt ned. Armor here! Yes. 9 eliminations, 3 deaths. Det er ganske bra. Åh, det er han der fyren som kom opp og bare ødela for meg, tror jeg. Han ødela egentlig ingenting. Det var feil. Oh, 1 kill. 2 kills. Nei, 2 kills. Bullshit. Fan the hammer kills. 12 eliminations. Epic. Excellent. Fikk han epic? Han gjorde ikke noe epic. 13. Objective time. Ny lootbox for deg. Ganske digg. Men du kjenner sukkeret, liksom. Du kjenner at den er skikkelig søt. Ja. Dritsøt. Åh, shit. Sjokolade. Nei, du har din egen, du. Som er sikkert kjempevarm og ekkel nå. Den her er sikkert helt jævlig kald, og da er den sikkert helt ikke noe. Skal la den stå litt grann, da.
Nei, det var jævlig bra da vi var på motsatt i det. Mhm, gjorde vi. Det var sånn andre. Det er den første. Første. Messi. Se, vet du, det her kaller jeg sniper-spot, ass. Jeg hører sniper, er det sniper på andre laget? Nei, jævla turret! Jeg kan nesten ikke hoppe ned der, altså. Det var en jævla turret! Shit. Ah, du sær! Vil du ikke se på killcamera, for jeg vil ikke at noen skal se hvor dårlig jeg er i spillet. Mer nødvendig. Sniper. Han bueskytter, jeg klarer ikke å treffe han. Det går ikke å treffe han, jeg klarer ikke. Nei! Han drepte jeg. Nei, nei! Den der er ikke innenfor, ass. Se det her, da. Men liksom. Det var lite liv, da. Ja, jeg hadde det, men liksom, det var liksom... Vi må ta A! Ikke tror vi ikke prøver. Det er din tjeneste! Åh, oh, headshotet denne bitch! Nei! Hva faen? Ja! Er det ikke meg? Securing the objective. Nei, faen. Ja, men nå får vi den. Ja, men de kommer til å ta den. Oi, jeg er så dårlig på å treffe med den der, altså. Åh, jævla... Nei! Han tok deg og meg rett etter hverandre. Han tok meg i rollen. Rollen er litt sånn... Kanskje. Jeg har ikke spilt nok med McCree for å... ...vitte over. Det er sniperen. Åh, shit! Er du sær? Fire. Det er killstreak da. Det er final blows. Fem final blows? Nei. Jo.
mange kills du har fått. Ja, fem av hvor mange kills du har fått da. Det er den du har drept. Elimination og sånt, kjenner jeg. Og den delen her er det ikke noe bra å være sniper på. Den mappen er ganske bra. Er det den delen her? Jeg har en ekstremt dårlig posisjon av den der. Cap liksom. Jeg har eyes på deg, eller? Anderike, du bare er on a roll du nå. Er du helt sær nå? Å, jævla Hanzo. Han melee meg liksom. Å, det er... Jeg mener, det er humiliation, ass. Å, shit. Når du blir taklet, liksom. Nei, fint! Og jeg lurer på hvem som får kill of the game, liksom. Play of the game. Lurer, liksom. Det tok ikke lang tid. Jesus. Jeg står og ser på skjermen din. Ja, se så fort vi capper her nå. Ingen får tilgang til den her nå, altså. Vi står ved siden av hverandre, for jeg bor jo oss. Ja, det var det jeg sa. Welsh Dragon. Harry Potter reference much. Det er bare super også. Nei, ok. 1, 2. Ok, det var en sweet quad da. Jeg skal like din. Oi, vent. Se her. Åh, en til! Power level 12! Loot box! Hell yeah! Fint ut på chat. Men ja, den er akkurat stole på den. Ingen ser det, det sto jo det en gang. Nei, men alle blir jo lagret. Og så poster jeg de på YouTube. Nice. Så hele den der, du var med på det, tror jeg. Den der raidet hvor vi gjorde med han Pandorum? Ja, når han kom igjen på slutten. Hele det raidet ligger på YouTube. Vent. Streamet du når vi snakket om sånn... ...deduksjon og sånt? Nei, det var etter jeg hadde skrudd av streamen.
Da vi kom til Sisters, nei, Oryx. Mm. Og da, etter det, etter jeg hadde prøvd masse på Oryx, så skulle jeg streamen, fordi da ble det kjedelig. Jeg lurer på hva jeg skal sette opp shop her. Shop mot ryggen liksom, lurer på om du har nødt til å trappe. Jeg? Det høres som noe sånn creepy, kinky shit right there, altså. Mm. Det er ikke vant til shit, super. Det chilleste med dette er at i liksom Plants vs. Zombies så var det her en sånn en super, og så brukte du på alle, så ok, da måtte du vente skikkelig lenger. Her så er det faktisk, du kan, nå skal jeg bare bytte frem og tilbake som jeg vil. Det er nesten raskere å reloade ved å bare bytte sånn, vet du. Jeg må nesten dø allerede. Jeg er forsiktig, de kommer og flanker rundt her. Lol. Mm. Nei, det går raskere å reloade og sånn. Åh, oh, shit. Reinhardt. Lokker du han ut hit, så... Eller... Alle? Faen, jeg har drept to stykker helt alene nå. Der også. Det der er en... What the? Traff jeg ingen av de skudda, liksom? Det er så piss spread på den fan-fingerfan. Fan the hammer? Fan of the hammer noen ganger. Vild dårlig. Det er sånn skikkelig... Kommer ingen opp hit da, jeg får ingen kills, ja. Ok, det er greit. Så lenge vi vinner, så er det greit. Hæ? Vi drepte hele laget. Nice. Eller jeg vet ikke hva det er egentlig. Det var bare det jeg trodde det var. Super! Jeg er ikke i nærheten engang. Jeg er super. Sitter du og ser på min? Ja, det er jo ingenting som skjer på skjermen min, jo. Han da. Jeg gidder ikke damer, ass. Vi er jo for flinke for det her. Gjør det nå? Ja. Du kunne vært en skikkelig god sniper, men det gidder jeg jo ikke. Enemy turret destroyed. Det var to McCrees. Nei, det er ikke noe. To McCrees. Enemy turret down. Er du sær? Nå er vi de gutta vi sa vi hata i sted. Shit. Oi, shit, man. Han bare heales. Han var heldig med fingerfan. Fan the hammer. Finger bang bang. Fan the hammer. Fingerfam. Ladies and gentlemen, start your engines. Hvorfor prøvde du på det? Når du dritt er du så skjønne for så lenge, så blir du drept med én gang. Shit, ass. Nei, det var fire kills uten å dø. Det var nesten fem. Gidder ikke å se på en... Jeg har superen min, da. Superen min. Du har nesten superen din for en annen gang, du. Mye har du, da? Du har sikkert 1000. Jeg har sånn tank. Bruker noe, altså. Jeg fikk en av de to på grunn av den jævla turtelen, bare. Åh, jeg trodde den ikke var i vinkelen på meg, liksom.
Åh, hva skjer? Ok, fantastisk. Er du sær? Jeg har ikke lyst til å se en gang. Du kan trykke på A. Ja, jeg må skippe liksom. Åh, shit. Enemy turret destroyed. Besides, in the meantime, I'm just dreaming of tearing you apart. Nei, det her skikkelig unfair. Jeg trenger help! Vi er på overtime. Jeg er støkk på noe, liksom. Se her. Se på det her. Bare se på meg der. Jeg står stille fast. Det kunne ikke bevege meg, liksom. Nei! De har 3 minutter på seg. Nei, nå kødder du fikk de det. Ja. Alt går på slutten. Ole bullshit. GG. Skjedde du ingenting, så fikk du 50%? Ja, hvis du camper den ut, får du 50%. Gjør du? Ja. Jeg har brukt opp hele min uten å få noe. Hus her. Typisk. Shit. Hvor er payloaden nå, da? Der er den. Jeg selger meg opp på den, jeg. Nå går den bakover. Åh, shit, William! 18 eliminations, 6 death. Åh! Jeg har 5 deaths og 8. Ja, men jeg synes det er gøy at jeg blir så irritert, og så har jeg over 1 i KD. Ja, det er en ny følelse. Du får deg til å føle deg mye bedre, liksom. Selv om jeg vet at det er kills... Det er mye mer, mest. Selv om jeg vet at det er kills og assist, så vet jeg at det er det som teller i det spillet her. Hva? Nei! Har du sær, liksom? Nå har folk blant sprengt. Jeg får drepe den at jeg glemte den. Det går ikke. Ja, den er tatt. Nei, den er ikke gang. Det var ikke lenge. Det er ingen i nærheten engang. Ja, jeg ville få mer kills. Jeg fikk 2 i kåda da. 21-7. Jeg har 3 i kåda. 3 i kåda. Helt sykt. Oi. Ja, det er fordi det er Hollywood. Åh, faen fikk jeg ikke. Jeg hadde ikke. Oi, han var flink da. Han fikk 1 kill. Nei, han fikk 3 kills med turreten sin totalt også. Hvorfor skider han bilen? Why? Han var skrøp. Åh, 21 elimination. Det må jo få masse. Nei, han fikk mindre enn turret kills hans. Så nå har alle stemt, så det er jo greit. Nei. Nei, det var bare...
ni som hadde stemt. Det var tre stille som kunne stemme. Så mye damage den, liksom. Herregud, så mye damage den. Ja, fy søren! Carrier average, 3,2. Ja, da har du gjort noe riktig, ass. Nei, 3,3200, mener jeg. Ja, det er 3,2, det er ikke det? Er det Hollywood fortsatt? Det står Hollywood øverst i hjørnet. Ja, på meg så gjør det det nå. Vi skal pushe, ikke sant? Hva da? Om det var hva? Build them up, break them down. Not enough. I'm rich. Det er så mange. Hva skjedde nå? Nei, vi manglet en tank. Åja, så gikk vi sånn annen. Ja, nå var det tank. No tank heroes. Let me fix that. Nei, jeg vil ikke være hun. Jo, jeg har ikke lyst til å bruke Roadhog. Jeg liker ikke Roadhog og Reaper. Bare fordi jeg ikke liker dem. Reaper er ikke noe bra. Han er flink hvis du er flink, mann. Ja, jeg føler at det er det jeg føler som er så kult med spillet. Alle har potensialet hvis du er flink med dem. Unntatt hun der russiske jente-tanken. Hun er ikke så bra. Men... Så er det tak i. Så det må jeg vise deg, Ivir. Ivir, kom hit senere sånn da. Er du klar? Er det det? Soulstone? I stedet for Heartstone? Super Siege Mode, jeg vet ikke hva det er for noe. Gold Shire Picture. Through the darkness of space. Det er sikkert masse flere sånne. Gun Killer. Shit. Vi tar henne. Jeg har ikke klart å treffe henne. Shit, jeg stikker av. Kan healeren heale meg? Det har vært fint. Shit, I'm out of here. Han hadde ikke noe helt, liksom. Åh, shit. Meg mot en Roadhog, det skjer ikke. Nei. Hvis jeg blir healet masse, så har jeg... Nei. Jeg ble drept, da! Med den... Hæ? Se på det her, da. Nei! Han skal få med splash-stemmer, liksom. Nei, jeg var faen meg så døv, liksom. Enemy turret her. Du er for langt unna. Jeg har en sånn supercharge. Jeg kan kjøre inn og blaste dem. Enemy turret ahead. Herregud, liksom. Det er så åpenløst mot han her. Shit, liksom.
team sterben nicht. Drepte jeg ingen? Er du helt seriøs? Jeg var jo helt oppå tre stikker. Se på det! Jeg skjønner ikke. Jeg spreier liksom. Rett på dem, og det flyr forbi. Følg meg. Ja, det flyr sånn i et omrikt rundt dem. Det er så irriterende. Det er så irriterende, ja. Ikke. Shit, hvordan overlevde jeg det? Jeg tuller for mye med de andre, og så får jeg ingen kills, i stedet for å bare stikke til sniperen. Jeg får ingen kills fordi... Enemy turret destroyed. 60 seconds remaining. Nei! Åh, hvem vi har da? Vi har en på sånn. Jeg trenger hjelp. Ja. Vi kan gå over nå. Hvorfor kan vi ikke pushe så hardt med en gang? Jeg mener, det er alltid på slutten hvor folk er sånn, slutt, vi har dårlig tid. Ja, men det er dama. Jeg vet, ja, det virker jo som det er sånn da, men liksom. Jeg vet ikke hva som skjer her da. Fire player kill streak, for faen. Herregud, så mange det var nå! De rusha den liksom. Åh, kom igjen, William. Nei! Nei! Vi kappa jo av! Hæ? De rusha med fem stykker, og så klarte de det. Faen, så bullshit. Ass. Det er så... Her er det. En kill. Ok. Jeg får over en i KD, og enda så klager jeg. Få 7-4, liksom. Dootbox! Åh, shit, det er mye. Jeg vet ikke... Jeg tror man bruker det når man får det inn... Man får det. Så er det som man kan bruke det til å kjøpe det ut.
Most kills 23! Martin, den der most time played with a character. Mhm. Ja, jeg husker det. Hadde... 20 timer spill, lurer jeg på om jeg hadde. Andre plassen var 30 timer. Prepare to attack. Enda ikke played, spilt som... Genji, tror jeg. Many snipers, no support heroes. En sniper, da. Og jeg har hunteren også. Nei, han så også. Han så. Her er greia da. You can never have too many snipers. You can never have too many snipers. Ja, i attack-fasen så kan du faktisk det, ja, jeg er helt enig. Hva om jeg bare vil kruse rundt og ikke gjør det? Hva om jeg vil gå i butikken og handle kattemat? Jeg fisker han. Jeg vet ikke hva jeg skjøt og hva jeg drepte, men det var noe. Ja, det er en tracer der, altså. Hater han der en ninja-fyr? Han har så vanskelig hitbox. Mm. Og så er han så unpredictable. Og det er capture the objective-greia. Jeg mener hold the objective. En jævla turret igjen. Det er riktig. Og det var en helt idiotisk idé! Siden altså, den turret-greia er å ta for mye liv, liksom. Enkelt som det å ha for mye liv. Den har egentlig ikke så mye liv, men den tar ekstremt mye. Ja, men jeg klarer jo. Jeg skyter et helt magasin. Jeg har spilt dette over en time i strekk, og ikke blitt kicket av grunn av bullshit enda. Faen, allerede bedre enn det. Ja. Ja, kjør det! Men jeg spiller nå, liksom. Ja. Jeg var ikke noen flink med Roadhog. Han liksom ikke... Åh... Jeg vil være attack-type. Jeg vet ikke helt hvilken, men... Jeg skal prøve McCree nå, ass. Justice ain't gonna dispense. Okay. Genji's mobility allows him to attack from any angle, so make sure to watch your surroundings. Best round, yes. Er du sær? Er du bøll med meg nå, liksom? Da fikk jeg melding. Ser du hva? Det rister ikke kontrollen når han skyter, det er litt irriterende. Ikke at reload-tiden hans er så jævlig stor, da. Det gikk ikke så bra.
Herregud! Jeg fikk en kill. Hva faen liksom? Han Genji. Ja, han fikk nettopp play of the game liksom. Nei, ja, jeg vil liksom. Jeg hater han gorillaen, ass. Jeg klarer på 30, faen. Back into the enemy turret sighted. Du ser hvor stor den rundingen blir da, når han skiter sånn. Ja, ja, det er klart. Shit. Jeg er klar på det. Jeg har fått en. Jeg treffer ingen. Jævla apekatten! Ja, den gorillaen klarer jeg ikke. Han er... Kaster han ut et skjold? Ja. Så kan han skyte gjennom skjoldet. Jeg tror det. Ja, han gjorde det nå, skjønner du. Ok. Åh, det er superprotektiv da! Det er superprotektiv! Det kan man vel si. Ja, åh, damn! Det er relativt superbalansert. Ja. Det er det, liksom. Jeg bare dør. Jeg bare dør hele tiden. Joina, please. Hallo? Ja? Hallo? Ja, hallo? Nå, jeg må skru opp lyden. Hallo? Ja? Jo, hva skjer? Hva mener du? Nei, du joina. Vi sitter og streamer, eller William streamer, så jeg har liksom ikke... Jeg har bare mikrofonen i nærheten, jeg har den ikke på øret. Ok. Ja. Nei, jeg... Oi, der, nå døde jeg. Du spilte litt Trials med Mark, og så... Og så? Gikk for å gå tur med Simba. Så gikk jeg for å gå tur med Simba. Ja. Vi må få ta den. Og så falt det litt sammen, liksom. Og så var jeg fortsatt i party med Mark, men ikke i... Men ikke i... Ikke i... Men ikke i... ikke i Fireteam med noen av dem. Og så fikk jeg ikke noe svar fra Mark. Jeg spurte om han... Spurte etter ham. Men jeg tenkte jeg skulle invitere dere til party sånn i tilfellet han kom tilbake. Så kunne jeg hjemme dere, og så bare... Nei, jeg så ikke at det... Så joinet dere ikke, så da joinet dere i stedet for, så sendte jeg hele meldingen om at det var gøy å spille, og at jeg... Bare må si fra hvis han vil spille mer. Fresht. Fresht, mann. Ja. William? Nei, han har ikke på seg headset. Kan du høre meg? Han sitter og chiller. Nei, fett. Skal du laste ned Overwatch, eller hva tenker du? Kanskje? Er det chill? Ja, det er jævlig chill. Mengde chill. Kanskje jeg gjør det, men hvor lang tid tar det å laste ned? Time, cirka. Time? Ok, jeg har... Jeg har jo ikke en time jeg gidder å bare ikke spille noe annet på da, likevel. No offense, heroes, lol. Jeg skal prøve Genji. Det er greit. Men hvorfor kan William høre deg og ikke meg? Fordi jeg sitter i samme rom med William. Åh! Ja, jeg sa jo det, jeg skulle til William i kveld chille. Vi skal se på... Wow. Okay. Ja, men jeg sa jo det. Ja, du sa det. Oi, faen. Du sa det. Jeg nå. Kose deg, da. Ja, nei, det er kjempekose. Jeg har jo alt liksom fra... Jeg har jo alt chipsen med meg, så det er jo alt for mye. Vi kommer... Altså, hvis jeg ikke får diabetes denne helgen, liksom, så kommer jeg alltid til å få det. Herregud. Aldri spiss så mye godteri i mitt liv, liksom. Ok, så... Genji... Hva er det her? Ja, det er
ikke rart. Jeg skjønner meg ikke på Genji. Nei, jeg skulle ikke emote nå. Å, faen! Faen! Oi, faen! Jeg er død nesten. Å, ble snipet! Og dette her er jo sniperbanen min, da. Er det ikke det? Nei. Jeg har ikke spilt på denne banen her før. Vent det da. Hæ? Hvilken bane er dette? Er dette den biblioteksbanen du snakket om? Jeg har ikke spilt på denne banen her før. Nei, jeg vet ikke om jeg har spilt på den heller. Faktisk. Det sier litt, for jeg spilte der i hele gårde foregårs. Åh. Ja, faen, jeg må mute deg. Der. Det var bare jeg var... Du dobbelt hørte? Ja. Ja, jeg dobbelt hørte. Ja. Men ikke da. Du spiller... Jeg spiller Blade Dancer. Nice. Åh. Og jeg hadde en sånn Blade Dance tidligere, mens jeg spilte Trials, hvor jeg bare, det var så sykt bra, men veldig, veldig rart. Jeg på en måte chaset ned to av dem. En av dem fikk jeg med en gang, så chaset jeg ned den andre. Og så ser jeg han tredje bruke Golden Gun, så blinker jeg akkurat perfekt gjennom et skudd. Gud. Ja, det er jo hit detection til 1000, det da. Ja, men det er jo liksom hvis du blinker. Altså, hvis du er akkurat i invincibility frames, det er sånn veldig få. Nå, fordi blink ble nerfa, men det er sånn, det er nok til at du kan blinke gjennom et skudd, liksom, hvis du timer det riktig. Så jeg blinket gjennom et skudd, og så går den tom. Akkurat når jeg lander. Ja. Den går tom akkurat når jeg lander, så jeg må... Det eneste jeg kan gjøre er å forsøke å melee han. Fordi jeg ikke visste at den gikk tom. Og så rakk jeg å melee han to ganger før han rakk å... Før han rakk å skyde. Så det var... Chiller. Det var bare så uventet at det funket, liksom. Når han brukte Golden Gun, så var jeg sånn, nei. Ok. Ja, ikke sant? Oh, shit, ja. My life's over. Så lett som det. Åh, det er en drage. Jeg ser en drage. Det er en drage. Nei, vet du hva? Da gidder jeg ikke. Oi, du gidder ikke, Phil. Hva gidder du ikke? Gidder du ikke å spille Reinhardt hvis jeg bare skal bli drept? Bare bash, liksom. Ja, synes du hjelper ikke teamet. Og det er jo ikke ære. En elimination. 4 death. Ja, jeg har 0 eliminations og 5 deaths. Jeg har tydelig hvem som er MVP! Jeg er så sykt MVP alltid. Alltid MVP! Hihi. Pass into the iris. Jeg synes det er trist at jeg ikke kan snakke med William. Jeg har én kill, og det er søvn av dem. Ja, nei, men det er vel en kill på grunn av det. Men så var det. Én kill og søvn av dem. Skå, faen! Jævla Genji! Helvete! Jeg skjønner han ikke, ass. Hvordan er han så god med han, liksom? La meg drepe noen. Han hadde så lite liv. Er du sær? Ikke sant mot den Genjin, ass. Åh. Og reviving, ja. Med Reza, da.
Hva? Hanzo? Hanzo, be my hero. Nei. Jeg fikk et kill. Jeg fikk et kill. Jeg fikk et kill og 7 deaths. Hva fikk du for det? Jeg fikk 2 kills. Og 8 og 6. Nei! Løpte jeg. Ja, men da blir du sur. Nei. Jo. Jeg gjør ikke det. Jo. Nei. Tarjei. Men det er vel... Det er vel... Ja. Hva? Nei, men Bendik. Tarjei sendte meg en melding nå. Hva kalte du kontonummeret ditt? Nei, til. Ja. Ja, men hvis ikke William har lyst til å prate med deg, så har jeg ikke lyst til å sånn, bare bryte meg inn i liksom, deres boyo-time, så jeg bare... Ja, nei, men altså... Trekker jeg meg rolig, da bare trekker jeg meg rolig tilbake, liksom. Ja, det er veldig sport, ja, det. Veldig sport. Ja, det er mann, Bendik. Vet du hva det er? Himmel. Jeg visste du skulle si det. Sånn. Nei, fuck det, ja. Fuck det, ja. Ja, men det... Det blir bra. Sassy dudes. Først på stein. Hva skjedde? Hæ? Hva skjedde? Hæ? Jeg velger en karakter, og jeg skal ikke spille Gen. Hva er for det? Skal jeg ikke spille han? Ja, nei, men... Ja, nei, men er du fortsatt der? Han gikk dro. Han gjorde det? Han gjorde det? Vi var party. Han sitter sikkert opp. Han, det var vel ikke så gøy da. Jeg tenker, det er ikke noe grunn til å stoppe streamen, før streamen egentlig er over. Vi slutter å spille spillet. Var egentlig ikke det. Nei, jeg var egentlig ikke gira. Du var jo ikke gira på å snakke. Det skjønte vi jo. Nei, men... Ja. Skal du fortsette å streame, liksom? Hvorfor ikke? Ingen ser det, da. Spiller jo fortsatt, da. Fikk en melding. Jeg tenker sånn at jo lenger du streamer, jo bedre er det. One shot. Jeg tenker, det er ikke noe grunn til å stoppe streamen, før streamen egentlig er over. Før slutter du å spille spillet. Nei, det er bra. Well, let's play! My eyes, my eyes, my eyes are really hurting now. Fordi jeg hadde salsa, og så tok meg i øyekroken. Enough waiting around. Enough waiting around. Prepare your defenses. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Defend objective A. Kan du sjekke linken min? Linken min? Yo, move da! Nå! Kan du sjekke om de førte til Twitch-kanalen min? Vet du at jeg har en... Jeg har en... Sub? Nei, jeg har 5 eller 6 subs. Followers? Ja, det er same shit, er ikke det? Subs koster penger. $5 i måneden. Ja, hva er det for noe? Subscribers? Ja. Hvorfor koster det $5 i måneden? For å støtte Twitch-streamet. Fy faen, liksom! Så jævla irriterende! Jævla smakløst, liksom! Hanzo, Peacekeepers alternative fire cooking shots the remaining rounds in the weapon to try and use them wisely. Faen, ass! Nei. Men mista vi det? Shit, jævla Genji! Jævla Genji! Tror du ikke det er en karakter jeg hater med i dette spillet her enn Genji akkurat nå? Ok, ok. Ok, herregud, men hva er det han bruker som tar så mye liv av meg? Se her, følg meg på det her. Jeg hadde full
Health, liksom. Det er som om han bare er en sånn button smash karakter. For the best. Det virker sånn, da. Det virker jo sånn. Jeg kan faktisk ikke miste B, dette andre. Å jo, vet du hva det er for noe? Han blokker. Ja, han slår tilbake ja. Kulen. Å, scheisse. Jeg har fått noen kule kulser også. Hvordan er det mulig? No one can hide from my sight. They're taking the point. Time to blow it thin. Ja, ok, nå begynner jeg å bli kraftig lei av at liksom blir drept så jævlig fort. Trafficking. Syv minutter igjen. Syv minutter. Hva? Hva? De kappa jo ikke den, dem. De gjorde jo ikke det. Den var jo ikke kappa. Selvfølgelig er det han som er den jævla superen hans. Jesus Christ. Den er han jævlig kaps, da. Ok, vet du hva? Jeg hater det når han gjør... Han tror det er superen, og så er han faktisk superskilla. Det var ikke så... En til. Åh, gi like my shit, boy! Yes! To likes! Det er meg og deg. Ok. Og han fikk fortsatt ekstra. 50% kill. Sent kill participation. Ja, det er helt sjukt, altså. Faen. Ikke noen meldinger. Mamma, hvorfor er du sånn... Gøy. Jeg visste ikke at det var en Twitch-ikone. Twitch-kone? En sånn mann med rosa hår. Har du en sånn kone med en Twitch? Ja, en Twitch-kone. Hvem er det, ja? Søster til Helene? Søster til Helene, er det Twitch-kona mi? Ja, nei, æsj, det hadde vært kleint, hadde ikke jeg. Jeg kan fortelle en ting, og det er at Widowmaker, det er Twitch-kona mi, det. Jeg må urinere! Wow, midt i et game? System checking. Order Moxie. Across the board. I'm ready for action. I can't wait to see you all in action. Hi there. 5, 4, 3, 2, 1. Round one. Capture the objective. La veuve tisse à toile. In my mind that you're a lion inside. Don't go breaking my heart. I won't go breaking. Yeah, fucking G. Yeah.
Jeg har Paracet. Er det bra med å trykke på? Jeg har sånn ryggsmertepiller også. Ja. Fordi faren min har litt sånne ryggproblemer. Skal jeg finne det nå? Jeg er en god gutt. På grunn av vondt i ryggen. Etter den her må vi finne en annen lobby. Nice. Nice. Kanskje ikke ta en... Det er hvor mange som må ta. First round lost. Jo, men jeg mistet den. Ja. Genji. Nei! Jeg gidder ikke Genji, ass. Jeg gidder ikke Genji. Ingen vei, ass. Men tenk så lenge vi har siddet og gamet her. Tenk så fort vi hadde blitt lei av alle andre spill. Skjønne venner, jeg begynner å bli litt sånn sliten av det. Ja, jeg blir litt sånn lenge noen nytt etterhvert. Jeg er ikke lei av det. Men jeg kjenner at det absolutt trenger noen flere aspekter når det kommer til våpen og sånt. Ja, helt enig. Det trenger variasjoner på shot. Som at Reaper for eksempel får Peacekeepers liksom. Peacekeepers som er liksom to. Ikke shotguns lenger da, men at han får liksom tale pistoler i stedet for. Eller sånn som Plants vs. Zombies gjorde veldig bra det. Ja, de gjorde det. Sånn det var. Nå kommer Michael til. Oh no. Men ja. Jeg vil ha mer loot i lootboxen, men jeg tror kanskje de kommer til å gjøre det. Jeg tror det kommer til å være launch... Jeg tror det kommer til å være litt sånn launch-greier. At først så er det... Det er sykt mye som mangler på launch, og alle er litt sånn, what? Og så går det noen måneder, og så er det... Alt er på plass. Masse nye våpen. Nye baner. Jeg vet ikke om det kommer til å være... Ja. Den nummer to var veldig bra. Jeg har to ting til Genji, jeg bruker ikke Genji. Tre ting til Mercy. Da jeg driter i det, faktisk. Er det en victory pose? Jeg har ingenting til Kree. McCree. Sier du skulle vært litt sånn... Den du bruker. Ja, basert. Hvilken er kulest av de to, da? Ja. Den? Sprays. Den der er også ganske kul, da. Men den der? Ja. GTA 5? Hvis det ble GTA 5? Ja, litt kult. Du må bli nesten luft. Tror det jeg også. Er det GTA som skjer? Tror du, men det er Microsoft og Games. Ja, jeg vet det.
Jeg tror vi ender streamen der. Tror det er et bra sted hvis vi skal spille noe nytt. Også at